Bøen i 4 venstre minus. 70 og 3 venstre minus. 50. 6 venstre over krøen til 5 venstre pluss over krøen. 50 og 3 venstre over krøen. 30, 3 høyre pluss. 6 venstre minus 100. 5 høyre over krøen. Nype 4 minus. 100. Kort 4 høyre. 6 venstre. 80. Krøen i 6 venstre. 80. Hold venstre over krøen. 6 høyre nyper over krøen. 80. 6 høyre. 100. Kort 4 venstre. 5 høyre pluss over krøen. 80. 6 høyre gjennom gård. Hopp til 4 høyre pluss. Ned 80. 3 høyre minus. Jenta, 3 høyre minus. 20. 2 venstre åpner. 100. 6 høyre. I kort 3 venstre minus over krøen. Åpner og nyper. 100. Stort krøen. 100. Kort 4 venstre over krøen. Og 3 venstre minus. 150. 3 høyre. Nyper 2 pluss. Og åpner. Lang. 50. 6 venstre. 50. Krøen i kort 5 høyre til 1 venstre pluss. 20. Flatt 3 høyre. 3 venstre pluss. 20 og 3 venstre pluss igjen. Opp til 4 høyre. Krøen i 4 høyre minus. 6 venstre over krøen. 6 høyre til 2 venstre minus. Åpner lang. 30 og 2 høyre minus. 4 venstre pluss. Nyper over krøen. 4 venstre pluss nyper over krøen her. 80. 5 høyre minus. 50. Krøen. 6 venstre over krøen. 150. 4 høyre nyper. Lang. Og nyper 3. 200. 3 venstre pluss. 50. 3 høyre pluss. Åpner lang over krøen. 50. 3 venstre. 6 venstre over krøen. 4 venstre pluss, isvull. 50. Krøen i kort 3 høyre pluss, åpner lang. 300. 3 venstre nyper over krøen i 3 høyre. 23 venstre minus nyper 2. 30. 4 høyre. 100. Langt krøen. 80 og 3 venstre. 50. 4 høyre pluss over krøen. 80. Krøen 100. 5 venstre lang. Krøen og omgående 2 høyre minus. 150. 5 høyre pluss. 6 venstre. 80. 4 venstre minus. Lang. Opp 50. 5 høyre over krøen. Nyper 3 pluss.
Krøn ned 100. 5 venstre nyper 3 minus. Lang, der har du det guppet midt I svingen. Gjentar 5 venstre over Krøn nyper 4 minus. 80. Varning, stort gupp. 50 og 6 venstre nyper 5. Rolig nå. Veldig bra. 6 venstre nyper 5 her, ja. 80. Krøn 50. Og 2 høyre pluss. Lang, åpner og nyper. 50. Kort 3 høyre. 4 venstre pluss over Krøn. 50. 6 høyre minus over Krøn og 6 venstre 150. 4 høyre minus 200. Krøn 30. Ikke push mer nå. Kort 4 høyre minus. De tar det jo da. Ja. Kort 4 høyre minus kommer her. 6 venstre 30 og kort 4 høyre over Krøn. Til 3 venstre åpner og nyper 2. 3 venstre åpner og nyper 2 her. Krøn ned til 5 høyre. 150. Over 2 Krøn. Det snart I mål da. 3 venstre minus her, ja. Åpner lang, ja. Krøn 30. 6 venstre over Krøn. 5 høyre åpner og nyper. 100. Krøn 100 og 6 venstre over mål. Og 3 høyre da. 80 og 3 venstre. 3 minutter tok vi igjen med. 15, 7 og 4. Fy faen, sier dere. Jævlig bra.